Det er jo tradisjon at akkurat det her, sånn at jeg på vegne av, av posisjonen som gruppeleder for Arbeiderpartiet, så skal jeg takke for det samarbeidet vi har hatt i kommunestyret de siste 4 årene. Og det er egentlig veldig bra at Helga kom og sa de ordene hun sa, fordi jeg husker en av de første kommunestyrene, og i forkant av det, så tror jeg gikk ut og beklaget den måten vi hadde hadde den forrige perioden, som Helga vi sikkert husker, hvor vi sa at akkurat den type kultur vi har, må vi prøve å gjøre noe med. Vi må prøve å bli mer samarbeidsstemning, selv om det skal være knallharde debatter, og man skal på en måte være bryne argumenter, så må vi i hvert fall ha kultur som gjør at vi kan ha et godt samarbeid. Og det synes jeg vi har hatt. Altså, det kommunestyret i Tromsø er blitt sånn at vi kan ha kaffe på tvers av, politiske skillelinjer, og det er smil og god stemning, selv om vi har hatt harde debatter i kommunestyret. Det vil jeg takke dere for, og det vil jeg takke også ordføreren for å ha tatt tak i det og på en måte lagt til rette for at vi skulle gjøre det. Første gangen jeg var folkevalgt, det var 32 år tilbake, da var jeg 18 år, gikk inn i kommunestyret i gamle Berg kommune, og så har jeg jo vært litt ut og inn av perioden. Det er de siste 8 årene, og jeg er blitt 50 år, så jeg er glad jeg ikke var i den første gjengen som var, at jeg kom i den andre gjengen. Så det kan hende at på et eller annet tidspunkt kommer man tilbake. Akkurat nå så er jeg jo, føler jeg veldig vemod. Jeg har jo vært aktiv siden 2015 i det her, sånn at det er sånn som Helga Marie sier, det kommer til å bli både litt sånn vemodig, og det kan godt hende vi av og til, vi har snakket om det nå, enn flere av oss som har vært her, at vi skal kjøpe oss popcorn og komme og sitte bak i salen og følge med og liksom kanskje kommentere høylytt Rolleif Lind sine finansbetraktninger og Jan sine, og kanskje bue til og med til våre egne partier, sant Gunnel? Ja. Så det kan hende, samtidig er det også litt godt, fordi at jeg har vært lenge politiker og trenger å gjøre noe annet, sånn at jeg tror det er veldig sunt at politikere og folkevalgte også på en måte finner annen type, får annen type inspirasjon, og som sagt, da kan man komme tilbake og på en måte gjøre en innsats på nytt. Og så vil jeg si at en av de tingene jeg ikke kommer til å savne er jo det at man kan gå på butikken og så får man slengt etter seg ting som folkevalgt. Og den hetsen og hatet som du ser i kommentarfeltene, den samfunnsdebatten som drar seg til, det kommer ikke jeg til å savne. Men jeg har stor respekt for dere som har valgt å gå videre og ta et ny periode i det her kommunestyret, og det nye kommunestyret som kommer. Det har jeg stor respekt for, og jeg ønsker dere all lykke til. Og jeg kommer nå til å bli en aktiv forenværende folkevalgte innbygger, og gleder meg til å få lov til å følge med og stille krav til mine folkevalgte. Husk å bygge nok idrettshaller, folkens. Takk.